Bli med og se en ny spennende funksjon i PowerPoint som kommer til å gjøre det mye enklere for deg å lage gode presentasjoner. Følg med! Hei og velkommen til et nytt tredagstips. Ikoner og enkle symboler er populært til å bruke på nettsider og presentasjoner for å illustrere poenger på en enkel og forståelig måte. Å søke etter gode ikoner til presentasjoner kan ofte bety mye tid til googling for å finne symboler som passer til presentasjonen din. Og ofte kan det du finner ha litt dårlig oppløsning eller ha et vannmerke som gjør at presentasjonen ikke ser så bra ut eller virker profesjonell. Men nå har Microsoft laget et lite tillegg i PowerPoint som gjør at hele denne jobben blir mye raskere og mye enklere for deg. Den nye symbolmenyen finner du her. Har du ikke denne i din PowerPoint, så er det fordi du har en eldre versjon av Office-pakken, eller at du ikke er helt oppdatert ennå av Microsoft. Ta kontakt med din Office 365-partner, så får du hjelp. Som du ser har Microsoft inkludert et helt bibliotek med ikoner som du kan velge mellom. Når du har funnet ikonet du vil bruke, kan du klikke på det og velge å sette det inn i lysbildet. Nå er det bare å plassere ikonet der du ønsker. Ikonet er vektorbasert, så du kan gjøre det større eller mindre uten at dette går utover kvaliteten. Du kan også velge hvilken farge du vil ha, og slik kan resultatet bli. Prøv selv og slipp fantasien løs. Det er veldig enkelt og ser veldig bra ut. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.